På bakken. Bli nede. Ned på bakken. Ja, men for helvete. Den ser jeg ned på bakken. Virker ikke så han kan bare høre så skjøy tilbake. Ja, faen. Nei, han ble kjørt over av mange andre biler. Han ble kjørt over tre ganger nå. Hvem da? Det er ikke øyling. Nei. Han kjørte det, kompisen da. Why not? I don't play games either. Nei, da... Haha, det er en bil. Fredrik, det er greit nok at jeg skulle være på mobilen og sjekke ut noe, men du trenger ikke å gå på mobilen der. Bro, jeg spiller og jeg dabber akkurat og ringer på meg. Du, Simon. Alex, det tar... Adamus, prøver du å ta bilen din? Hei! Prøver du kjæring med meg, Bibi? Åh, hva? 0-1. Ber han å drepe gammel dame. Ja, det er overrød, ja. Det er lov. Greit. Ber han til lampen å drepe 90 år gammel dame som stikker av med bilen min. Prevent further access to the biohazard container. Stop the hostiles from securing the container. Så mye lettere! Åh! Hadde jeg stått oppreist? Captain, faen. Oh my god. Han er bakket. Ja, det er inn. Hvor var han? Han kom døra, han. Kødder du, klarte jeg å downe den? Faen.
champion swerves around it brilliantly. Now that's the skill that wins no matter what the engine, no matter what the track.